La mig bara köra av här spekligen. Jag är inte tröttor. Sånne där hvor jeg arbeider alla natt nästan ved att göra texten till kopiera texten ur InDesign dokumenten och köra ner i Word och ta alla tagg och glopp och så väck så att texten kör som länkar regler då det ska läggas ut av nätet just som texter så folk kan löjda ut i här. Men jeg husker forskjellig til det. Da börjar vi å lese et år. Ordursen i 8. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Ærastan stender the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Men i ordursen stender the beginning of knowledge. Herrans 8 byrjan til kunnskap. Øysne kunnskap. Øttast du Herran, så hever du sannan kunnskap. Av nok at du god, så er du fullkomlig av blåster. Romerbrevet 3:4. God forbid, yea, let God be true, and every man a liar. God 7:4. Ja, let God være sannåreien, og kvann mann en liknare. Det øyelig harmelitt, ta må jeg sige, ta i tryggvande folk, fylgja heimen og heimsins anda, og hava vitenskapen som sin haksta myndelaga og sin religion. Vitenskapen egentlig en religion. Fullkomlig innantømt og skralltømt, hever åndjo bøyen under seg til egentlig for det aller mesta part øynlig. Ankrar av tar eggløyngen og anker ting som tar råkne ut sånn, men grundleggjande at en vittløyng fra Satan. Jeg sier det satt. Nå det Romerbrevet 8 fra 21. Because that when they knew God, they glorified him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. Professing themselves to be wise, they became fools. Så du tar i människan av något god vänd sig bort från honom, ta blir hore myrskjauer og hjärsta, og ta for det snakk om at de så vis, men ta det egentlig darar. Jeg har hørt nekra gava søver i det, for jeg forteller der bare. Som pappa fortalte meg vid sundagsstøvran. Øyelig godt. Det var en troboer som at Johannes Beck. Nok så tulljan i sørste alt. Han vært i Danmark, og så han sitter jo i en tårtje. Og så sett han iver av nøkken øyla klaugon mannen, vitskapsmannen og veverfrøingen og alt det her. Og tar snakka av om sånne teorier og sånn lærdom, og tar kort og flere tøymer, og heser snakka av. Og iver av dem sett en skiten bandeknall. Og tar snakka om tingene og om veggre til å komme inn av. Og tar vi samt om til at jo, veggre til neste dagene, det skulle bli godt. Hvis du kan ikke, hvis du tar teorier, altså, til mat og tøl og alt tar høtt, veggre for å bli godt. Og så spør jeg deg hentan her, tar jeg litt ned og tar skulle kjøtt ur tågen, og så spør jeg deg hentan båndknallen. Hva han sier om tingene? Hva sier du din båndknall? Og han hukte bare ut, og han pøyka etter en kikv, og han sier Victor, jeg dummere enn en rumpe på en kå. Det dummere enn en
kikva reiv. Og tar visst ikke en gang hva han snakket om. Tar helt han være byttan. Bønden visste til at ta kuttnar vende reivene og stå stidlar og vende reivene i møte. Og han av seg at. Så var det bare spurninger om nekra tøymar. Så kom stormer ut i attene. Og tar visst ikke en gang hva han snakket om. Det som bønden visste til nå, at det kommer stormer. Og kikven visste det. Ta kjenner det jo til at ta kuttnar stidlar og vende reivene opp møter og av seg at ta kommer stormer. Det er bare innbyggt og kunna. Så at bønden, han tar kort for å bo i bønden, sier, kuttnar vende reivene, tar stand atler vende reivene, som og at. Det kommer stormer i kveld. Etla tull i morgen. Og så veverfrøyngene sier at det kommer godt vever nå. Det var dummere enn reiven og en kikv. Og det er det der. Det var dummere enn reiven og en kikv. Ja. Og et annet var en maver som Jørgen Olsen. Pappa sier at han var i 8 var i familie vi okkon, han var 8 år av Nese, flyttet til Sorier, og en øyelig originaler maver. Interesseret av i alle ting, eggløyte ting og så litt. Og her i middelen har han sett at goggenar, han eggløyte goggenar nere i fjørene, at ta it her för skulle ta flotte så eller speklet, men han sa at onkel du flotte der så og för om han i sanden og grev så nyer. Og ta Jack bara en stort tøy og en dæverlock short så kom stormor. Og jeg som den han blev så her som han bor i Sore. Han säger vi tar som fisk av. Nei, det skal ikke fære sted nå. Du nå kommer øtnarvever. Hvordan var du til? Goggenar sier det. Goggenar sier det. Og du kan atle at det flett og til han var fullstendig av rappland i ører nere i originaleren. Snakket om at goggenar så at det ble stormor. Men det svitaist ikke. Det Jack og en avus tøy. Og da han har sagt at goggenar så at det ble stormor, da ble det stormor. Hver jeg fer. Så tar lært du å lust etter sånn her Jørgen Olsen, den originale mannen. Da ble stormor. Goggenar sa det da. Og et annet var at han la damla ut i en båt og hukte det vårt. Jeg løyde, jeg var ikke han har anker tål, men han kom til det. Han var gruvlig interessert av fiske, så har han eggløyt silt. Og han sier til silt svev. Vi kvar svev silt. Og han sa at ta en svev, og hon svem, men ta der svev, og ta ikke bare øyn, men ta svev atler samtidig. At ta flotet der sålesner, høtti opp, og så svev der. Og så vakna der så førte vi her. Anki visste jeg oss ned. Men han eggløyde, han så et her, og han gjør det skriv, og sendte det ned til Danmarskar. Og det kom inn og anker sånne læreståner, det var granskigastover sort. Og det kom inn som et dokument, og det ble flent etter sted. Det var 12-20 og alt, det var. Men dette ble gant, ok. Dette kom altså ur fargen. Så genga nekv herrans år, 20-30 år. Og så har rossarene funnet det av tog, omkring vitskapsmenn her. Silt svever, jo. Og det er ut og skriv, og det er ferast rundt, kommer inn av kvann lærestån. Og det kommer her til den danska lærestånen. Og så er det en gammal maver her som sier til at hatt har vi hørt fyrr.
Hatta kom inn av stånen her for lengre tid siden. Og han fører seg løy til sjelasavnen, og finner etter sjælet fram, 30 år gammalt, onker båndknaller i fargen til vårt, onker originaler i sore, hei sent. Og man sildsvev, slanka i seg, og fleit ta så løys, høtti opp, menom svev, så får vi gjøre. Så det ble sendt å skrive atter til Russland, at det her var ikke nytt, at det var vidt i 30 år. Nå, jeg vil bare si at tid asen, tid som er nok da god, det er devlar, det er reivrenda pakk. De skulle bæra makka rett, og de skulle vite at tid som er nok da god, tid er nokkur blåst, reivar hål, ölsomul. De tror fotlu fænanon, fotlu liken, ellers har jeg et år som det var sige. De kunne halda skarpan kjaft, hva det kunne. De som sier at ånden god er til, de skulle ikke sige mer 8 år. Ikke sige mer 8 år. De skulle ikke sige mer 8 år. Jeg begynner å lese til let God be true and every man a liar. Tid som teka Guds navn og tekra tung, og tid som sier at det kan være kristen, men som tås imot Bibelen, tås imot hvordan Gud skapar i, tås imot så som Gud klart tåsar i sin åre, tid som egentlig tryggva vitenskapen, men avnått av Gud, til kunne pille av fra munnen ansiktet. Det var det kunne. Jeg vil ikke sutja ferien av til øynene av det kunne. Det var Satan som tykker er god. Og de sier god være liknare. God er paven dansmønns liknare. Han sier satt og i ødlen som han sier. Han sier satt og i ødlen som han sier. Og det begynner å komme fram nå. Det begynner å komme fram nå at vår vitenskapen er så løs. At tog verre, det som vitenskapsmennene sier, tar det var sagt. Nå sier jeg det her. Nå så kommer det blir, ja, så er det så. Er det så løs? Og så må vi tia. Og trygg på alle som det sier. Det var noe som papi Øysten fortalte meg at han minnes det enn fra at han var halt lyd til onkur at og lærere sier at det er så, jeg vet at det er så, jeg har selv ikke 20 år i skola, 3 år student. Jeg kjenner at det innanfra at det som vitenskapsmennene gauttekker at være satt, det er så fyrt høymon. Det er haksta lov. Vitenskapsmennene sier, så skal du bæra tryggva tog, annars er du kubbytter i høyden. Og når det var særlig til at det som der, hvis du sier at det er så er det så. Det er så fyrt høymon. Og det skal du bæra vite at det er så. Ja, vitenskapsmennene har sagt at det er så er det så. Fortell jeg et annet. Jeg har hukket etter øynene som heter Dollard. Erik Dollard. Han var en øyelig klaukur vitenskapsmæver i Amerika. Han var øyelig nek avhilden og i forskjellen. Så han var holdt ut i edgen her, altså tvåst. Og i ødelen til nødja. Og så fikk han sånn egna granskigarstavn. Sånn egna laboratorier, sånn egna tål. Og han eglade saulena. Og i 4 år. Og kannait var saulena, og kannait saulena. Og han sa at det passet slett ikke som vi ble lært om saulena.
Det passar slett ikke. Her brenner hun ikke av solene. Hun brenner ikke helium. Hun brenner ikke 4,2 millioner tons av helium om sekunder. Her brenner hun ikke. Og hun er ikke en fastan massa. Hun er åpen innan. Og hun er akkurat som en omformare av orsko. Jeg vet ikke alt som han sier, men det ene som jeg vil si er at han kom fram ved helt øren egløyngen. Og det ble ikke talt der. Jeg til etablere systemet. Og han ble kortur, alt ble tidlig fra honom, han ble saboteret av og svertet ut og spilt ut. Nå bor han ut i øyemørsene. Bor han i bilen. Og hever stadig fullt av tavlen, du vet. Og en fullstendig fascinerer av saulene. Og egløyer. Vi som tavlen. Og han sier at det som vi har lært, det er kalsvarslig. Og jeg har også hukket etter flere øren vitskapsmånen, også i England i sort, også i kristne vitskapsmånen. Da sier jeg at alt hva vi serverer for Palleba, tog at Palleba tåler ikke høyre sannløygan. Og et annet til at kommer du ut i rymtene, så sast solen ikke. Og ångast gjøtner, det er bare bølamist, du sart ikke. Og at ljøs ferast slett ikke. Ikke til som at ljøs er. Det er slett ikke til. Det sier Erik Dollar, det også. Og gjøren er fløtt. Allar egløyngar viser at gjøren er fløtt. Hun er ikke rundt. Det er et annet som vitskapen har lært oss til et kalsvark, satanisk, reivrend likn oppur helvete at gjøren er rundt. Ta var god at det er. Gjøren er ikke en baltur, som forflikvande i jøkken rumtene, og vi roterer slett ikke om saulene. Og saulen er slett ikke 93 millioner mil, 133 millioner, 136 millioner kilometer bort fra oss. Og hun slett ikke så stor som det sier. Hun brenner ikke helium. Hun er et ljøs, hun er en lampa. Her er ankrar reaksjoner som hender av henne. Hun er åpen innan solen. Og hun er bant opp iver okken. Hun er bare 6.684 kilometer oppe. Visa egløyngar. Og folk som over kan det her, bare Palleba, sier at solen er 6 kilometer i diameter. Og 6.684 kilometer opp. Flent så. Og en ser at klau kona i Sør-Amerika. Hon fann det av tog at solen her, 3 grader her, hon brukte bare Pythagoras. Hon kjente, du vet, ja, men det er til å finne det av hvordan lengt vekk solen er. 3 grader her, la meg finne noen annan boi av hjørnen her som solen er, her som solen er 3 grader opp fra horisonten langer estere. Og hun fann det at være i en boi i Afrika. Og du vet, ta var solen 3 grader her fra horisonten, og fra boien i Afrika, ta var solen 3 grader solasnær. Og det mynte en trykant. Og klokkan til at det var en 3 grader her og 3 grader her. Du vet, så var det oppe etter. Ja, så kunne du måle, så kunne du råkne ut hvordan lengt opp solen er fra hjørnet. Og det gjør det jo bare. Og solen er bare 6.684 kilometer opp. Ja. Og gjør den fløt, og hun meler slett ikke.
Hon avvikelig. Solen ferast over hjørne og mannen. Det sier god. Jeg skjøter hva kurs jeg vet. Altså, jeg skjøter jo at alle vitenskapsmennene tar av nok av god tar devlar der er. Da kunne jeg til helvetes. Jeg trykker ikke en år til å si. Ikke en år. Jeg var ikke student. Jeg har lært at han gods av noknande tremannskapen til dem. Han kunne ete. Det kunne vende om, og det kunne ete når i helvete. Kaldsvarslig. Josva 12. Josva 12. Then spake Joshua to the Lord in the day when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel. And he said in the sight of Israel, Sun, stand thou still upon Gibeon, and thou moon in the valley of Ajalon. And the sun stood still. Tar bergast her, og tar har ikke nok tog til å vinne bardian. Og han kommanderar i Herrens navn, han ber Herrens stegga solene, og stegga mannen. Og solen stegga i, og mannen stegga i. Og solen stod still, og mannen stod stiller. Hva ferast ta? Solen og mannen ferast. Her er Bibelen sagt nu, i tusendavis av åren, og god lujer ikke. Og nu vet det at det er så. Så jeg ser ut i netten, at tar senda balloner opp, og tar senda raketter opp, jeg vil 300 kilometer opp. Og så henger det her og en evighet og mæla spekler rundt og til filma og til eggløyet her. Her er folk som slett ikke tror vitenskapen langer. Og så sutja de til. De sutja bare en allmektig fløt. Vi angare kurvo iver høvur. Her er ikke kurva hjørne. Hon er fullstendig av fløt. Og du ser solen her, og du ser månen her, og så hanger den ballonen her i en evighet. Og solen for ångkant til nyer, månen for ångkant til nyer, de ferast ui en ring, og en fløt, og en flætar pannekakko. Ta var god det gjerra. Jeg skjøyte jeg på kurs i kvett. Det er sannhøyt. Og det er ikke bare en eggløying, det er eggløying, at en eggløying, at en eggløying, det ganger fyrir seg en oppvetting, folk vaknar opp til sannløygene det. Vitenskapen er fullkomlig, fyllt dere vid satans lykten. Egentlig er vitenskapen en og stå falsk religion, öll falsk religion. Snur, det venter öllun og høtte. Og det som til dømes katolisismen dreier seg om, det er søltilbyen. Det tog man kvar sølene i sentrum. Vet du hvor egentlig er sentrum? God, og hans er trauna. Og vet du hva hon er? Hon er i søyon norrsins. Hon er bøynt oma for Norspaulen. Hvis du fer bøynt opp om Norspaulen. Cirka 8-9 kilometer opp. Så kommer du til Guds trauna. Jeg sier der, gjøren er fløt. Hon er endar. Hon er mørsk. Du kommer til en enda. Hon er rundt. Og hon er kvalv. Og oppi over kvalven er vatten. Solen og mannen er ljus som ferast rundt om Norspaulen. Jeg vet at jeg vil helt være
fullkomlig ding-dong. Men jeg vet at god løyer ikke, vitenskapen skal få en finger fra meg. En finger fra meg. En finger fra meg. Vitenskapen. Darwin, Freud og hva paven var i det, at det fullt og satanslik. Det var godt at det er. Ja, kallar mig så bara sveckan. Skojt jag det. Skojt jag det. Skojt jag det. King James Bibeln. King James Bibeln. Halleluja för King James Bibeln. Again. 4 Timotheus 6, 20. O Timothy, keep that which is committed to thy trust, avoiding profane and vain babblings, and oppositions of science, falsely so called. O Timotheus, varvoi det som lite til tunna varvoislo, eller ter lite til, skudjande, halvjevanvirligar og fafongtar blabbaner og motstøver av vitenskapet, falsliga så kallaun. Det ikke vitenskaper. Jeg snakker om milliardavis av åren, til du kjøver annars for deg. Og det snakker om rundt. Det snakker om rundene, det snakker om ljøsår finnes det ikke. Det snakker om enda lest, det er så, hva skal det er? Vi lever i en kuple, hva skal den kuplen gjøre det av? Glaset. Det var godt han gjør det av glaset. Jeg sier, det var godt han gjør det av glaset. Og innanfor det solen og mannen. Og så det stjøtene der. Og som vi sier at her innanfor, det kan også være ui sjølven koblene. Og der der bare ljøs. Der akkurat som et peresett. Og det er bare leksthet. Det er akkurat som ljøs i vattnet. God har et elektrisk system her på en. Og det er kopelen han på en eller annen måte melder om okken, men jøren fullkomlig fløt. Fullkomlig fløt. Og fullkomlig still. Hun vikast ikke. Jøren rundt. Hun sirkel, som en pizza. Hun fløt. Og under henne en fyrakanta skapelse. Under henne også god etablerende vid solen, stender Guds åre. Men samstundes, og i Guds allvisa rai, Guds allvisa visdom, så honker dette av ånken. Ja, det honker av ånken. Men vi slipper ikke ut om kopelen. Tøy det at du sørst NASA sender en rakett opp etter. Hun fer opp så sånn her. Så må han dreie. Og så fer hun så sånn her. Og så kommer han ned etter. Hvordan så vi Magdallan, eller Magallan, var ikke han som først, han silte her, så kom han, gjør en rundt, jeg silte, jeg kom rundt. Nei. Han har silt en større sirkel. Han har silt en større sirkel. Og vet du hva? Jeg vet eie her. Jeg ståler på de eiene gode giver meg. Ta der senda balloner og raketter. Bare vanlige palleba. Jeg ståler på vanlige palleba.
Jeg ståler på Jørgen Olsen. Jeg ståler på Jons Beck. Jeg ståler på Bonneknollen. Ja. Jeg ståler på min eier, gode giver. Og du vil lese Guds ord, det ståler jeg på. Og gjør jeg en finger, henta fingeren her. Gjør jeg han fire, alla visendene som han ståler ikke på henne. Hun fløytandelig, tar omgang ved på mannen, tar av ikke på mannen, ikke tar av ikke på mannen. Og så snakket de om her Kina og Russland ikke også på mannen. Jeg hikker du etter tar av mannalendingen, så det enda mer laterligere enn det til NASA. At det alt propaganda, at det ligger. Mannen kan slett ikke lentast opp, ja. Han kan slett ikke lentast opp, ja. Og her nu kommer det også fram her er noe som øyder Van Allen-belte, tar slipper ikke dum et avvist marsk her. Og til, altså common sense sier til at rymden et vakuum, så burde det vakuumet suga atmosfæren av oss. Her snakker det om nøy til tyngdekraften som så heldre enn fastere. Hun bor piss. Rymden så stort vakuum, så burde jo suga luftene, eller atmosfæren av hjørnet. Men det hender ikke, vet du hva? Tøy et kvolve. God gjør det kvolv. La meg lese for dere ur Guds ord. God løyer ikke. Kattler du til kristenen og sier til Guds ord liggen og du trorst helter vitenskapen, så først han da fingeren fra mer. Godt vi ikke ganger samme sted å møte. Det det øyneste jeg vil si der. Så skal jeg heldig si det ønske som alle hjemme ved Guds ord og lære sannløyken og fortelle øren han. Det vil jeg ikke suttje. Genesis 8 fra vers 6. And God said, let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters. And God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament, and it was so. God har gjør det her. Og skal ta stendet til jobb. Han setter jo en spannere, en passere. Han setter han skapte hjørne. Han setter han av Norskpølen, og så tekner han rundt. At det gjør en fløt. Og så det vatten under, og så gjør det god en kupel. Og et eller annet helder vatten, og et eller annet rundt man vil være utenfor her, til at her vatten, utan kupelen øysene. Og de så, det det som vi suttja, det vi ikke opp etter. Og stjøttene de kanskje inn i ui her, inn i ui tømme vatten, som gleggvande støyner, gleggvande ljøs, bare elektrisk hoksa der til. Og solen brenner ikke. Hun er ljøs. Og mannen også en løgn der med fyrt høymen som egla i han i Aravus. Ta får ikke skil av honom. Det han lyser. Ta virker som ljøs kommer innan ur honom. Han spekler slett ikke. Det er ikke så einfalt å si at det er bare at mannen spekler ljøset fra solene. Nei, det er også annen øyne her, som jeg ikke har en skil på enn. Men god gjør kvalv, og han skiler vattnene som under kvalven til skjeggveren. Men så det vatten oppgiver sin kvalven nå. Og det leste om i oppenberingene, at her glærhav, et hav av glaset. Her glas, og det god gang så han spaserer, så gonger han seg en tur etter gjerarkringen. Han gonger en tur her oppe.
Himmelen bøyløs oppi ved hjørnet. Guds trevna bøynt oppi ved norran. Stendt ut av norskpølen hygger oppe etter, så Guds trevna her oppe. Hvordan lengt? Jeg gir det 90.000 kilometer. Tingene vi da lært, blevet lært, jo de færa nyer og i vestkommen og det. Og før jeg kan spotta meg, jeg skal ikke gjøre det. Jeg lett ikke ut det. Jeg vil ikke missa. Ja. Vøtten iver sin kvalven. Det vøtten her oppe. Ja. Og det stender om til at God hever glukkar oppi i himne som han åpner til han sender regn. Så at jeg trykker østen til at den teorien der snakker om at du vet at det skudgene være mynda i det låt og varme og så ferdig opp etter så myndast det. At det alt teorier. Kanskje det sast på en eller annen måte og synder av sånn her, men nei, Bibelen tar så om at Gud åpner hever av seg sluser her oppe, og så kommer vatten nyer her, og så kommer det nyer i atmosfærene, og så fordøyler det seg, og så blir det litt skudg. Det er ikke pett, jo. Ja. Efter för det gode början till kunskap. Ja, låt mig få till jobb och läsa sen. Kom efter. Jobb 22. Halleluja. Ta i kjolt disse vitenskapsmenner, tar klokast som har vært nekrant ui. Tar som elskar sannløygan, og tar suttja ting, og koma og sia sannløygan om tingene, og det nekka anna enn til allmänt akseptera at ja, det har vi lært til halvtrusj år, vi kunne ikke brøyde på at det her, så kommer akkurat som gjerskjolt ui tarra landsle av lærdomme og vitand, så skramla alt sammen til dem, og så ble det bare frett ører og køyre en slukka mann i stedet fyrir. Færre ut og lurt etter Erik, E-R-I-C, D-O-L-L-A-R-D. Skriva Erik Dollard Son, S-O-N. Så sagt en mann som han gått nok strykkvande. Men jeg jobb 22, 14. Thick clouds are a covering to him that he seeth not, and he walketh in the circuit of heaven. Og han gongur i ringras himmens. Himmelen øystni og en ringur her oppe. Ja. Og nå er Jerusalem til det kommer nyer som en fyrakantor. Og en allmektig fyrakantor, som ikke kan standa av en kulo. Det er så større som ta fyrakantor ned. Jeg ser en teknikk av noen, han gonger fra Israel ut Spania. Han først ikke steg av hjørne. Men han først steg av hjørne hvis hjørne fløt, og det er hun. Er det så skjeg man får flenne, altså? Ja. Jobb 28-24. Man får flenne. Man blir så allsæler til man lærer sannløyken. Man gjør hentan fingeren for vitskapen. Man kan kalla meg ljautan, eller ikke uta, til det nekk ljautare, til som elskar liggen, og fortelja liggen, og sier god for en lignare, og tykker at det vil rent pakk. Tykker at fænans aktig lortlender. Oha. Ja.
Job 28:24, for he looketh to the ends of the earth and seeth under the whole heaven. Han hyggur til endar gjerarnar. Og det akkurat det som du sarst, vi tunn eion, jeg har 2 eier, hev 2. Fer ut av YouTube og hygg etter her der senda raketter og balloner opp. Det fløyre, jeg kan godt, jeg har lagt fløyre avsnitt ut. Du hyggur og hyggur. Horisonturen pura flætur. Pura flætur. Nekka som flatt, flatt. Nekka som bøye, bøye. Og du hever roknestikker fyrir snir. Ta snakk om at for hvert mil, altså engst mil, som fyrir ut etter, så øyer horisonten at detta vi 8 tommon. Men først du 2 mil ut etter, så det ikke 16, men så det 8, jeg vet ikke, så det en roknestikker her, til mer enn 16, til et eller annet roknestikker, du vet. Og så det til at eggløyngar, egg til eia, eggløyngar, det som du kan tidje etter. Vet du, folk vakna i fyrsnir, folk vakna i høttene fyrsnir, sjálve. Og de gjør eggløyngar rundt om alle gjør det det. Og de hitja så lengt som eia ser, når vi sier halt ut i horisonten, her så gjør vi den boi. Og så råkner de hvordan lengt det og så får det helt ned til sjøvarmalan, ta det pura slatt. Hvordan lengt så gjør vi nå? Kunne vi eggløya, nekra kurvo her øyre være en kurva. Vi øyre bare suttje helten av som bygningen her, eller helten av som fjallene her, det nesten 300 kilometer vekk. Og så kika de, helt nere ved sjøvarmalan, og de suttje alt, fra ovast til nyast. Og roknestikker sier det at, og i sommerføren sier roknestikker det, helten av det øyre være under horisonten, men de suttje søren danser med alt. Alt. Ikke fortelle mer enn liggen. Jeg heter liggen. Ja. Og så det også her vi det som egentlig henter ut i horisonten, det at tingene ble så lydel at og til at langer nere vi sjekven, langer nere her flimrar mest, her høytast, og her kanskje forsvinner dem skjøtast enn det som langer oppe, her lykkes som frialigere, og i luften, ja. At hygge du, så helder du til hygg, ja, nå det ferdig under, men det ordentlig klart, og du har gauar kikare og kikar inn, så sørst du til, vi så ikke alt, får ned til bottenen, og så råkner du, ja, men heter 300 kilometer vekk, råknes det ikke vise til at så lengt opp av oss nere øyre være forsvunnet, men her ikke forsvunnet. 0 forsvunnet, ikke forsvunnet. Gjemma kraft. Vitskapen han fyrt til helvetes. Alle som han tar det var omkant for ut i rumten en gang. Og hvis satellittene tar sendt opp, tar det slett ut i rumtene. Ikke ut i rumtene. Ikke for å dumme etter kopelen. Ikke nekka som helst. Hver så satellittene? Ja, det nekka som øyder higher atmosphere. Det flikker vi her oppe. Ikke rundt om hjørna, nei, og en flætanring, hvis det du her i vrøver.
Nek annet er at til en liggen, at radiosignal ikke, tøyne gjør en fløtt, så ferast alle signaler. Du skal bare ha et nettverk av sendaren som røkker til neste fjall. Og røkker til neste fjall. Hvorst du av at man ser til Hetlands fra fargen av? Folk jo ser til Hetlands fra fargen av. Fra Slatteratindi og en gøen dag ved en gøen kikere, så ser du til Hetlands, ta ut til å gjøre. Ikke kommer fortelle mer liggen. Ikke kommer fortelle mer liggen. Okay? Halleluja. Hva er vi der? Enda gjerne når jeg taler så vidt. Ja, ringgras himmels, ja. Og jobb, og når tja Jesaja 4:22, her stendur at jeg lett bare lese det. Jesaja 4:22. It is he that sitteth upon the circle of the earth. Circle. Jeg har alltid hørt å si at jeg ikke god visste jeg, eller god Bibelen forteller at hjørnet er rundt. Ja, hun er rundt, men hun er ikke en kula. Hun er ikke en kula. Circle er en kringel. En kringel. Det er det som stender i åretøkken 8. Han setter en spannar av hjørnet. Så han gjør det igjen. Jeg sier der, jeg har 2 eier her. Tar sender raketter opp. Amatørraketter. Som fer at jeg vil 300 kilometer opp. Og pum, og det her som du sørst. Og du ser solene og mannen. Og i tøymavis, begge vei. Hver jeg får vært opp, så ser du solene og mannen. Og teorien sier at ja, men klokken er til, mannen øyre over himmelen og gjør det. Men hvordan kan han være her? Han øyre over for Australia. Og han er lengt vekk, men vi sitter han. Og så gjør han andre rønter, og solen og mannen sitter, og du ser det ferast. Solen kommer flikkvande, hun kommer nær, så hun stør, og så dreier hun, så får hun borster, og tar hun for halvt iver her, tar hun lydel. Hun minkar vi perspektiv. Vi perspektiv minkar hun. Plus til at tar du sørst, tar du sindre i skudja, og sindre hålen og skudja, så kommer stralen nere ur, og der sprøyer seg sånn her. Nere ur. Det var det. Og solen 130 milliard okkur garvel til så langt vekk, det var det. Og så gigantisk. Så øya stralen være at komme bort nyer. Der kunne ikke annet komme bort nyer. Men der sprøyer seg. Vet du hva? Tog at solen bare bort her oppe. Hun bare bort her oppe. Hun ikke langt vekk. Hun ikke stør. Jøren flere 1000 for større enn solen. Ta var god. Ta var god hun Jeg skjøter hva det sier. Jøren fløt som en pannekøkka. Hun en allmektig fløta. Hun strekt ut. Hun fløt. Hun en ring. Hun en uisring. Ja, kan man så, hvis man hører ut, kan man så dette det av nøy. Du kommer til en kupel. Du kommer til en glas, en glasvegg. Som gonger opp etter. Vet du hva dere har funnet i Liberia alltid det var? Og i øyemørsene i Liberia. 100 tons av glaset i øyemørsene. 100 tons av glaspetten
Akkurat som støyner, men det kan, det glas. Hva det kom fra? Og så vil det kanna, det sterskare glas enn ek anna glas av hjørne. Du skal hita det 600 grader hagri opp, og det smelter. Det er okkur annan enn det som vi kjenner av hjørne. Hva det kom fra? Det brottner koplen. Kan bare si det. Det brottner ur koplen. NASA en satanslign. International Space Station, ISS, en satanslign. Du har termindene som du fast, som du sier, tekner ut i rymdene, der kan teljas du her i håndene. Så du halter ikke årene. Og du sier seg flikk her, og du gjør alt det. Da kom du filma hjørne og et døgn. Det gjør det slett ikke. For 3 år siden løyde der akkurat ut som skal øyde seg være filma fra en satellitt til en joke. Til øyne kvar som arbeider ved mynden sier til just i telto. Det har vi arbeidet ved sørste 16 årene, gjør så i telto. Allar mynden som du finner av hjørene, det er telto gjør der. Og finner du mynder fram fra fjersen, så det en stoiler ute. Du sørst, ja, det gammalt. Finner du øyne som skal øydes for å være fra det, så det helt øvelse. Og du sørst til at kontinenten til dømes Nord-Amerika, det nek større vi kvarst, og nek, tar minka det opp til 40%. Og så sier det at den søgneste mynden vi tog og tar vi vært i rundene, tar omkant vi vært i rundene. Tar det var omkant vi vært i rundene. Tar det var omkant vi vært på mannen. Og da kom omkant i færre her. Det alt en lign for å halde okkon bunden, og for å halde okkon bostur, Satan stender at han for alt det. Halda okkon bunden, og for å gjøre god lignere, og for å vi skulle tilbya anna lign. Djevelen færre ligneren her, tar som pumpa lign og i halvtrus år, tar under Satan. Ja, det er hva det er. Og man snakkar vi folk med det vil jeg ikke lusta. Og det er bare høttene ble bare høyt og alt det der. Jeg tøymer slett ikke. Jeg tøymer ikke snakka med folk som ikke vil lusta. Men jeg var bare til at jeg har løyve til at ikke bare tryggva, men vita det som er vøyt. Jeg vøyt. Jeg vøyt sannløygan. Jeg legger til ikke ut for å diskutere noe som helst. Jeg sier det her, for at du skal vite han øysene. Åpna to tunne eier, og for å hikke sin tur, ut av YouTube. Gjøren i sentrum og skaparversen. Ja, hva er så under gjørene? Vi bare, altså, kan gjøren så brottene, og så dette man ned i jøkken her? Nå, gjøren hever en struktur under øysene. Nere under her et tomrum, helvete. Men gjøren stender øysene av solen. God har sett nekra soler for jeg styrkjana, for jeg haldene. Men øysene under her en fyrakantor. Det så er honaligt at frumurerne tar ganga helt atter til Babylon og tar satanister. Kan du holde seg her i Mortensen? At det fennanskaper, frumurarskaper. Det fennanskaper. Og tar helt fra Babylon, helt fra
urgamlar tog, har vita sannløygan om alt. Men tar for at kua massa, falkamassan, så dreier der ødlen og høtte, tar vita sannløygan om, tar vita at hjørne fløt. Det er alltid vita. Elitan av hjørne, vita hjørne fløt. Tar vita at man kan slett fære ut i rumtene. Tar vita at man kan slett lenda mannen. Tar man kan lenda mannen. Tar halda kom fire. Det er torra spott. Det er godt å gjøre. Og tar flenna tjukt etter okon. Logo i tja frumuraren square and compass. Ja, så sier du, ja, men det tar frumuraren. Nei, det ikke tilfeldig at jeg tar av alt det. Hatt det største hemmelighet tar jeg nekkan til å ha fortalt okon. Eller det største vidløying tar jeg nekkan til å ha fortalt okon. Til det er vidt liv og aner kulo som melur vid 1000 mil om tøyman, det er slett til heldur. Det er slett skjerman. Og vi får flikkvande vi så snakvar fer rundt om saulene. Det passer slett ikke. Det er slett skjerman, heldur vi det som vi suttja, det som vi ekla, stjøttenar ferast ikke sålesnar. Det passer slett ikke, som det sier okkur. Passer slett ikke. Gjør en fløt. Saulen ferast og ring i vrokken her. Så er det som hendet tar saulen setur, for det første saulen slett ikke langt oppe. Hun bare 6.640 kilometer oppe, og hun bare 6.000 kilometer stor i diameter. Men ta i hon, det så løsne vi horisonten, det bare rent teknisk, at her møtes linjer, og ta i linjerna geng her til, saulen setur, og då sørst han minka. Hvis du hikker etter opptøkene av saulen, ta en ferande, ta en repivrokning, tar en staur, og staur. Hun minkar. Virkelig, hun minkar. Ordentlig. Hvis hun så en allmektig kula, og du veist, så rævlig langt vekk, så hun slett ikke minka, men hun minkar. Akkurat som alt annet minkar ved perspektivlinjen. Men det som hender, ta i ter linjerna i saulene, ræka horisontlinjerna, ta knekkar, ta forsvinner hun. Akkurat som alt annet, ta det kommer her, ta i linjerna ræka her, ta forsvinner det. Og legg mest til at ta i saulen setur, ljøse akkurat, hun drev ljøse at han asar akkurat som en kapo, akkurat som en broarkjøla, det var ljøse for spekelja, hun drev ljøse at han asar, og så for ljøse. Ta i saulen bare færen lengt iver etter, det var Vi sutt ikke langt ljøse av henne, til linjene av henne å knekka her, og horisontlinjene. Men først du fløy 100 kilometer opp, så sørst du saulen atla tøyene. Hun ferast i en ring, og du kan dreies ned rundt. Hver mann nå, og han her iver. Hver saulen nå, hun her. Og angen, hver skjødom, for nekrande ned gjøre fløtten. Saulen setter han gant, mannen setter han gant, det ferast i en ring. Akkurat som Josva sier. Saul stekka, saulen stekka i. Mannen stekka her, og mannen stekka i. De stod still, og så fører det i gang til. De stod still og et halvt dag. Det sier Guds ord mer. Og hva sier Jesus i Gjerningen av Apostlene 8:8? Vi skulle være hans herre vittner at itstu parstun av hjørne. Itstu parstun. Itstu parstun av som fingeren her ottast liur. Du først langer inn, langer ut. Hatt ottast. Itste pastor. Itste. Hva heter itst og en balte? Er ikke itst. Er alt rundt. Det en fennans lik. Vi skal ikke om han var.
Jeg får aldri at du løyven at trykva til hjørner en kula. Omkant du. Jeg har sett under fløt. Jeg har 2 eier. Og jeg har en høyla. Og jeg har et hjärsta. Og han slipper at jeg kan nekka fra meg. Og jeg har på den som finner ikke gods år nu. Til King James og først King James. Og jeg fløyte, 2 falsk fløyta, og jeg har 2 meter lenger enn lorst 4. Hver held rommet skutt jeg da. Så sier jeg at jeg vil gjøre det munn. Jeg liker vi ikke. Det nek vil gjøre det at sier likner, men vi spiller fitter. Jeg spiller ikke nekka som helst. Jeg spiller ikke klon. For om kan jeg gjøre det. For om kan jeg finne på det ellers. Halleluja. God legger han ikke om jeg sier lost. Eller jeg sier at han ligner et helvetesbad. Det han. Alt det som du vil ha lært i skolen, fannans likt. For det aller største part, darwinisme og skrepa. Du vet det. Ja. Låt oss läsa Salma 9. Och folk tålar, folk blir purast av galsvök. Psalm 9, 4-6. Their line is gone out through all the earth, and their words to the end of the world. Så du sagt ångast den i Bibelen at Bibelen sier hjørna rundt. God du skapar alt, og Jesus tossar med å være hjørne. Han skaparen. Han sier ikke hjørna rundt. Han sier til ytterste enda av hjørne. Og jeg har 2 eier. Men jeg eier har sett til at hjørne fløtt. Så skjøt jeg hva for seg vet. De kunne pille av. Their line is gone out through all the earth, and their words to the end of... Jeg ble ytterligere med det, ja. Their words to the end of the world. In them hath he set a tabernacle for the sun. Han har sett et tabernakel. Hva er et tabernakel? Det er kjalt. Det er noe som du spenner. Og så, du kan ta et kjalt som er kvalv. Eller som er sånn her. Men her er et kvalv. Inni og i tog er et plass som solen ferast. Sørst du, djupt nere i atmosfæren her som vi er, her er det avviser vindstrømmer. Det er det som tar, sier nåsøytene som søvde om båda tårtjen, helt seg forstand på. Banekanalen, han kunne pøyka på en kikvareiv og sier at hun var klaukare. Kikvareiven har mer visdom enn tar hatt i høttenen. Og det passer. Så lærde knokkar, du kan ikke bli lærde knokkar etter Heimsens system, utan du først er nok god. Du kunne ikke ta en finger alle samler. Det kan være helvetes bak. Det er blåster. Og er ikke ljauter, vil jeg si som er tider ljauter. Alle samler. Pumpa liggen enda lest. Og jeg var sånn lært her, jeg finnes det å vite, nå synes du 5-6 år jeg har studeret og fyllt vi ut i netten at elitan tar løyende, og det er en 300 menn som styrer alle hjørne. Det kallast elitan, Bilderbergers og bankamennir, det er en 300 menn, de møtes øyne fra året. Det er alle samansvarende lorstendar. Tar tilbya Lucifer, tar tilbya Satan. Tar frumurare. Tar ditten, tar datten. Og tar halda, tar
tar vil ha okkun så bort og avvidande som møvligt, men tar vita sjálfur sannløykan allting, og som tar som øya tøyndastøynar, tar som øya Hollywood og alt det der, kjem du nå høgt opp, og i frumørarordanen, så fast du å vita, vårt kvæt, alt det som du har hørt her til en liggen, det for jeg det for jeg vi skulle halte alt bort og avvidande, hette sannløyken, så fast du å vita sannløykan, og her middelen til hjørne fløtt. Og til Bibelen sagt alle døgna. God sett jo en spannare at han gjør det hjørne. Bibelen sier omkastan hjørne rundt. Hun sier throughout the earth. Hva skal throughout er? Det throughout. Det point. Det du først handavein. Det point. Utjøknen. Utom. Det og han tante ut hjørne. Han spente han ut. Og han sette henne og han grunnvøtler. Nekka som er rundt. Det er ikke grunnvøtler. Men nekka som du planerer til du skal bygge akkurat, da har du grunnvøtler. Det er at det skal standa. Og det er godt det gjør. Det er godt det gjør. Hva fører det? Er lyd skillig kommer det, det vet du vel. Er lyd skillig. Jeg blir ikke en gang livet å lese her på en. Hvor jeg mer. Ja, kommer vi mersingar til hette innslag, så er det ljøter. Det slett til kom. Sverre til kom slett kjatter. Du må ikke ta seg i blåst reivarhål. Ta så sier vi blåst godspottande reivarhål. Du kan spille av. Eller gå takka sannløygan. Jeg har ikke det å gjøre. Ja. Nei, det var det. Jeg skulle dessa det her, ja. Jeg god du gjør det tabernakkel til sølene. Og tabernakkel til sølene. Det er kvalve. Det er kvalve. Ikke? Men jeg sier til at kvalve er glas. Det sier Guds ord. Og jeg begynner å lese. La god være sannår igjen. Og hva en mann en liknare? Hver med en gjør en liknare? Som ikke sier det som Gud sier. Gud kan ikke likva. Gud løyer ikke. Han hever ikke løy. Han fer ikke likva. Til det vatten oma for kvalve. Og til det vatten under. Han skilder det under. Til det glukkar i himne. Så flenna det. Jeg vet det flenna. Jeg flenna også ned tikkun. Og fular høyter altså. Altså. At det skulle trykva vitenskapen. Og så har det tvei eier. Og det har vi ikke. Det tog meg ikke at hitja. Man viser folk til onker innslå. Sars du her? Hikk tar senda en rakett opp. Sars du horisonten og bøyen. Hva skal sagt at det er? Sars du her? Man ser sjålene og mannen samtøyes. Og etter globus-teoriene så åtte mannene være under Australia. Hvis du mannen er nok så nær hjørne, så har du solen her, og mannen nå øyre være bønt om for Australia. Men vi sutter mannen her, og solene, så passer det ikke. Men hikk her, hikk at disse linjen her, hikk her, alt snurra bønt. Og et annet er at det er noe som heter egnahatt. Her som du stendur du snurra point og hikker pura point ut etter, så er horisonteren alltid og egnahatt. Alltid. Horisonteren er egnahatt. Da du tegner, så kan du halda en blodjant, du kan slippe en blodjant. Jeg har en blodjant her, samme her. Du kan halda den så snart, halda hånden av point ut. Det er horisonteren, da du helder
blyant point ut, horisonteren her, så kan du tekna han. Han tekna han alltid først. Så man har vojna linje sjående. Hygger, høyr her. Først du fløy 100 kilometer opp etter, og du hygger point ut etter. Horisonteren stadigvæk egnet hatt. På nå noen kurva her i røver. Du har forstilt at hvis du ført opp etter fra en balte, så det vel en kurva undan. Undan. Her pandan som ikke kurva undan. Her fullstendig flatt. Horisonteren stadigvæk egnet hatt, oansett hvordan langt du ført opp. Og så hikker du rundt alle veien så langt eier røkker, og du kan sette et vatepass av, og det fullkomelig flatt. Men vet du hva NASA gjør vi atler, hver jeg tar være oppe i hagro atmosfære, tar ferdig ut rundene, tar bare høgt oppe i atmosfærene. Tar det så kommer ned og skulle vise okken, så hva det kurva, eller tar filma alt vi to som kallas a fish eye lens, fiskeye linso. Det en linsa som kurva inn i ui til vårt, som skapar en runding. Og til hikker man etter du har nekka myndarligt forstand i røver, det har vi. Så ser man til at det ekstremt ivedrivet. Det tror jeg tar halda så fast på disse trunna, hjørne rundt. Ja, men det har vi lært nu i 500 år. Fløt, så skramblar alt, og det reias der som pesten. Vet du, vitenskapen læ av satanska lign. Ta vårt god at han Satanska lign. Bibelen sier sannløygan. God sier satt. Lær meg for å finne til hver hver det stender at Bibelen som glær. Skoj glær. Hva kjente? Hvor finner jeg det ikke? Det for å komme, bøya nå. Have to bare tål, gamle. Have to bare tål, ja. Til jobb 23 og 18. Du skal gjøre så vel hava tål, hvis du lurer etter meg. Om du ikke lurer etter meg, så kan du skruppe av. Tog det. Jeg sagt det ikke opp etter. Du ikke et menneske som tåler sannløyga? Men har du så tunna liggen? Jobb 23 og 18. Hast thou with him spread out the sky, which is strong, and as a molten looking glass, the sky lofte, himmelkvalve, det størst, det er ikke til fast, det som et bratt skåjeglær, as a molten looking glass, som et bratt skåjeglær, til glas. Til glas. Ja. God du gjort endar av hjørna. Og Jobb 26-20. Jobb 26-20. Jeg vil slett tog til folk som elskar ligge. He hath compassed the waters with bounds, until the day and night come to an end. Han vil kringfære vøttnene til høvene, til tjejhøvene. Han vil kringfære. Kompass, det er som kompass. Kompass til en spannare, du gjør en runding. Han vil kringfære vøttnene vi mørskon, til mørsk, åttast vi.
Det en uisringur uttast av hjørne. Antarktis enn et mysterium. Om det et kontinent, eller det kanskje en pastor av oss her uisringen, jeg vet ikke. Jeg vet bare til at jeg god giver meg 2 eier, og jeg vil se til. Jeg ikke så borter at jeg avnokte verløygan ta i suttjan. Ta i folk i sted, og i Australia, og i England, i Amerika, og Afrika, og alle stedene. Finner det her, ja, gjøren fløtt. Og så lett meg færre gjøre mine egne kanningar, og så gjør jeg til sånne kanningar, vi kikkere og færre ned til Kjekkven, og hitja, hver kan jeg hitja som aller langst. Og så kikker de, og råkner på det her. Og her ingen kurva. Her har det en kurva fra her til det tinge. Her har det en kurva dårst. Og her øyer ute i horisonten er være satt, ta øyre færre under kurvene. Du har et råkningsstikke. Og et råkningsstikke som sier der så slengt vekk, her øyre være satt. Men kika du helt til det tinge, helt ut i horisonten, vi en kraftig kikare, så sier du det. Her ingen kurva. Kjekkveren pura flætor fra ter helt ut til det tinge. Så har man menn som har silt, sier det, nøy gau. Jeg har silt, da vi kommer siglande norretter, vi sutja fyrjar, så sutja vi fyrst fjallene, så sutja vi mer, og så sutja vi landet. Pissepapur. Det som du sørst, det helt ut i horisonten for det første, og du har ikke kika. Da du begynner sutja neka, tek så en kraftig kikare, og du sørst helt ned i fjørene. Fra ovast til nyer til fjørene. Så jeg garanterer det. Garanterer det. Ja. Men til at du ser fjødlene, de ser du klarast først, tog at helt nere ved Kjekkven varme, her flimmer det, det som du ser nyast, det sast ikke lukka vel, og jøkken alle forstøringene som i middelen til og til. Men det pura stilt og klart, og du har en gavan kikare, og du kikar så lengt som eier røkker. Ta du kjem Sigland i Danmark til førjar. Her førjar, hikla med du kika, det pinna stilt. Så sørst du alt som a suttja. Du gjør en så fløt som en pannekaka. Det går ned. Dummere en røv på en K. Ja. Ta det avnokta god, ta blir det bortare. En kikvareiv. Jeg sier det alltid, du har lort til høyla. Det snakker ikke om sodomyttan her. Det er som verja sodomi. Det er lort til høyla. Anki reivar holda gjør nere kinsorgan. Så hatt det blir stil. Två menn som samman spelar att ha kunna vara samman kinsliga. Ja, annars spelar att han en kona, men det han slett ikke. Han har XX-kromosom og han har link. Så det kokbort, altså. Ikke kom tvattla for meg. Hatt ikke kinsløyv, hatt perversiteter ganga tutsjo. Yeah. Professing themselves to be wise, they became fools and changed the glory of the uncorruptible God into an image made like to corruptible man and to birds and four-footed beasts and creeping things. Wherefore God also gave them up to uncleanness
through the lusts of their own hearts, to dishonor their own bodies between themselves, who changed the truth of God into a lie. Det står ikke they exchanged. Tar bytte ikke tar brøyto. Tar høttu sannløyga, men tar brøyto. Sannløyga Guds ivrujana liggen. Til òsne hesa nudju bibelversjonen tar brøyta der. Du fast ikke brøyta. Tar du brøyta Guds ord, så det ikke mer Guds ord. Tog jeg vi ikke brøyta først i James, han akkurat lukkas menneska. A molten looking glass, og et bratt skoi glær. Ja. Hallelujah. And worshipped and served the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. For this cause God gave them up unto vile affections. Ja, så fer det ut i homoseksualiteten. Da byrjar vi til evnokta god. Da sier seg selv være så vois, ta blivet deg darar. Byrjan til kunnskap øtte for god. Øttast god. Let god være sannåren, og kvann ein mann ein reivrendan liknare. Ein helvetes liknare. Og let ankan læra til synlatan læra til Guds ord og sia god tekka feil og sia vitenskapen var rett. Lukka ta øyrene og fer heim og les og rønsa det. Det er det. Bare framan av som alltid. Pladask framan av. Amen.